Hei, vi skal nå se litt nærmere på det vi kaller for taktart i musikken, og særlig det vi gjerne kaller taktsignatur. En taktsignatur er det tallsymbolet som man ser notert først på notelinjene i en sang eller i et partitur. Taktsignaturene finnes i mange forskjellige varianter, men noen av dem er da mer vanlige enn andre. La oss se nærmere på hva dette symbolet betyr. En taktsignatur er altså en brøk som forteller oss hvilken taktart musikkstykket går i. Den forteller ingenting om hvor fort hver note skal gå i hundredeler eller sekunder eller noe sånt noe, men den forteller hvordan pulsen er delt inn i takter i det aktuelle musikkstykket. Den takten her, den kaller vi 4/4-takt. Telleren angir her hvor mange slag det er plass til i hver takt. Her sier telleren altså at det er plass til 4 slag i takten. Hva slags type slag det er som vet vi imidlertid ingenting om. Da må vi ned hit og se på nevneren, tallet under brøkstreken. Nevneren forteller da hvilken noteverdi eller hvilken valør grunnslagene i takten skal ha. I den brøken vi har her står det 4 deler i nevneren. Det er altså 4-dels noter som er grunnpulsen i dette stykket. Vi har da plass til 4 deler i hver takt. Så må vi huske å sette taktstrek når takten er full. Det finnes som nevnt ulike taktarter. Noen av de vanlige er for eksempel 4/4-takt, 3/4-takt, 6/8-takt eller 2/4-takt. Mer uvanlige er de såkalte ujevne taktartene, som for eksempel 5/4-takt eller 7/4-takt. Av og til veksler taktartene også i ett og samme stykke, så da gjelder det å følge med. La oss til slutt lytte på noen korte eksempler. Følg da med i notene. Vakre Anna, om du vil høre meg med sjel og hjerte til. Jeg er øm og troen, og til kjærlek mogen, tykker om at vara jeg.